Muito fácil de pão. Okay, so guys, that was Enkel's video. Det var altså begynner å bli mørkt. På vei 6 eller en gang. Det litt kult. Skal jeg bare gå bortover her. Nå har jeg jo vært før, men jeg skal prøve å gå på andre siden. Så får jeg se. Det kommer bil. Påkjørt. Jeg skulle egentlig prøve å legge inn hver dag, men det regner så mye rundt. Det regner den. Bare se. Så får jeg meg bare se. Hør da. Det så typisk. Det ikke gikk. Nei, ok. Nå skal vi nå. Det er jo liten skarp som jeg ser i nå. Det går bra. Sånn går det sånn. I regnet seg. Nå skal jeg få det var litt kaldt. Det er sur med huset her, rart. Det er sikkert stengt det nå. Nu ser jag. Det
gammel mor. Herregud. Det så litt kulte hus, og det ved siden av museet. Ikke sånn utholdende utstilling. Det stemte, da. Jeg vet ikke noe det rar huset. Åpnet. Oi. Vakthold. No trespassing. Kjennes ut som det har vært fengsel. Yeah. Så jeg bryr meg ikke om å gå hele hele posten. Ja, nei, men da bryr meg ikke, for det er privat. Privat. Good.
tanke om hur jag kan komma ner. Oj. Vi kan inte sätta igen. Håll mig tillbaka om det ser något. För det var hasen. Här är ju det privata. Där glömmer vi det. Och jag håller. Står och brubbar eller så. Det är ganska fint här. Det är lugnt och en god dag. Det är kämpat fotbollaget. En tränare. Who is this?
Thank you for listening. Well, thank you for listening. We are here always. Football. Disappear. Always disappear. Salute from. Good evening, yeah. How are you? Hello. Come on first. Good evening. The loft. I'll throw something. Okay. Who can throw something? In the river. You can throw something. Can cost nothing. People can't hear me. You can go speak inside my camera. So people can hear you. Say something inside my camera. Box? Hvor hang a box? Box hvor? Fiders. Her kanskje? Plakat da? Ups. Skulls. Det er ganske brått nå, det her. Nå, det er ikke noe. Men det er fint, da. You are a joyful. Ja, vel. Egentlig så var det jo på andre siden. Andre siden der. Jeg skulle gå, men det ser ut som at det er privat. Så jeg bryr meg ikke noe om det. Og gå dit. Medisin? Hva for min medisin? Medisin, hva? Her voice? What about her voice? Why you say that? Her voice. This guy's not sure how I'm going to be a little part of. Why you say her voice?
Ønsket. Ja, kjenner så mye folk og jogger og lønstig og så mye hav. Åpen, vårt åpen. Herregud. I hos konjuri. Lange. Og det tomme sky. Nå ser jeg litt noe ting å finne her. Nice to meet you. Yeah, nice to meet you too. Fiders. No, det var ingenting. Bare noe sånn. Pose. Daughter. What daughter? I'm in the shadows. Okay. Dark or light shadows. There's three of us. Well, can you tell me your name? My throat hurt at the end. Ha på meg katta. Ja vel. Demon. Demon what? Hos. Demon what? Hva er det du sier? Demon? Demon? De bare foreslår og foreslår av altså. Hva vet du? Det er gjort jo filmen. Se om dere kan finne ut noen ting. Definition. Ja. Jo vel, folkens. Nå velger jeg bare å slå av. Så jeg håper dere liker filmen mine. Kommenter gjerne. Det har nå vært veldig, veldig bra. Så snakkes vi. Best two of us. Okay. Love you. Bye.